Hei. Hei. Hvor skal vi starte henne i dag, tror jeg? Fra der hvor vi slapp sist. Ok. På hva som skjedde når det ble slutt med meg og kjæresten. Og var det ikke det? Når jeg kom hjem til leiligheten, da, så var jo hun veldig frustrert også. Over at jeg kom tilbake. Ja. Det fortalte du forrige gang. Jeg har jo vært litt nysgjerrig nå. Hvordan har du hatt det siden sist time her? Jeg har vært litt sånn, bare gjort det man skal. Prøvde å egentlig bare ikke tenke på hva jeg tenker eller føler eller noen ting. Bare vært på butikken. Og vært på gruppeterapi. Gjort alt som jeg liksom skal og må. Ok. Bare, ja. Ja, så litt, ja, for det er inntrykk av litt sånn, jeg har vært flink pik. Er det det du forsøker å si, eller? Ja, synes ikke du det høres sånn ut da? At jeg har vært flink pike når jeg har gjort alt det som man typisk må gjøre, og så har jeg gjort det helt sånn som man skal. Men jeg har kanskje ikke vært så veldig engasjert. Ok. Sånn veldig liksom, i den gruppa. Men jeg sa det hun da med at du trasser og sånt. Hun følte at jeg trassa. Hvilken dame? Hun i gruppeterapien. Terapeuten? Ja, ok. At jeg liksom trass. At nå sitter du her bare på trass. Fordi du deler ingenting i dag, okay, og du hører hun, ikke på de andre. Du sitter bare og... Og det var faktisk det jeg gjorde. For jeg skjønner ikke hva som er vitsen med å være der. Nei. Fortsatt. Så... Det var jo det vi slutta av med, litt sånn her. Så... jeg sa jo da til deg, kan du gå for min skyld, sa jeg. Ja, og da gjorde jeg det for din skyld. Og da gjorde jeg det for min skyld. Alright, jeg synes det var alright, ja. Men for din del da, du fikk altså ikke noe særlig ut av det. Nei, det der gjorde jeg bare for din skyld, ikke for min skyld. Det gjorde du bare for min skyld, ja. Så hvis det er sånn man skal gjøre det da, at man gjør det for andres skyld, ikke for seg selv, så er det samme for meg egentlig. Så i løpet av siste uke så har du vært litt flink pike for min skyld. Ja. Ja. Og for alles skyld. Og for alles skyld, ja. Det er ikke sånn at det blir sånn veldig satt pris på akkurat, men det er i hvert fall, det er ingen som kan ta meg på noe heller, liksom. Nei. Men hvordan har du det nå, altså for forrige time, da du kom på en måte med det at liksom alt hadde rast sammen, da hadde du det ganske ille med deg selv. Ja. Så, hvordan er det i dag? Nei, akkurat i dag så er jeg litt sånn, nei, jeg bare driver med. Du bare driver med, ok. Jeg vet ikke, nå er jeg her og... Jeg vet ikke om det er meg nå som forsøker å si til deg at, men har du tross alt ikke bedre nå? Jo, faktisk, enn du hadde det for en uke siden, det som, men du sier at... Jeg har det. Men jeg bare gjør det for liksom deres, for min skyld eller for andres skyld, og ja. Ja, ok, jeg skjønner. Du mener at det hjelper faktisk? Ja, på sett og vis. Ja.
Men, og det kan godt hende at det hjelper. Men jeg bare har ikke helt sett hva det er som gjør at det hjelper i så fall. Mm-hmm. Okay. Men jeg har bare tenkt at nå gjør i hvert fall jeg det jeg får beskjed om. Mm-hmm. Og det er ikke noe sånn at det er liksom... Det er ikke sånn at jeg synes det er gøy, eller liksom mm-hmm. føler så veldig mm-hmm. liksom. Men jeg gjør det i hvert fall. Mm-hmm. Men jeg ser fortsatt ikke poenget, så jeg blir litt irritert også. Mm-hmm. Ja. Irritert på? Ja, på hele systemet liksom. Hvorfor må man i gruppeterapi? Mm-hmm. Ja. Hvorfor kan man ikke være hos bare deg da? Mm-hmm. Og så kan de som vil være i gruppa, være i gruppa liksom. Mm-hmm. Ja. Nei, men, det er jo et poeng her da, at vi mener at disse to tingene henger sammen da. Men altså fordi at gruppeterapien den er da litt sånn tettere på, ligner litt mer på det vanlige livet. Ja. Ja, så jeg fungerer ikke i det vanlige livet da. Innimellom fungerer du utmerket. Ja. Av og til så går ting helt skjeis. Sånn ja, er det. Jeg sier ikke at de ikke gjør det. Nei, sånn er det. Ja. Vi tenker litt sånn i retning av at ok, individualterapien, den er ganske spesiell, en ganske spesiell situasjon. Bare oss to ja. Som sitter her, og det er liksom ikke noe ytre forstyrrende. Liksom, vi kan snakke sammen om ganske dype ting. Ja. Så har du den virkelige verden, som kan være kjip, dramatisk, grusom, men også flott. Og så har du gruppa på en måte litt imellom, som ligner litt mer på den virkelige verden. Ligner litt mer på, samtidig som det er terapi. Så tanken vår er jo det at, at hvis du får det til, at gruppeterapien blir litt mer sånn trening på ting, ja. Som ligner på den virkelige verden, mm. enn det vi holder på med her. Så hvis vi nå går tilbake da, til gruppa på torsdag, hva var det som hendte for deg der? Nei, det ble liksom til hun ene, ikke sant? Hun forteller om et forhold som hun har vært i, og bla bla bla, og han var gift og hadde unger, og bla bla bla, og liksom snakker om det. Mm-hmm. Og så har du noen andre som snakker om liksom familien og jalousi med broren, og bla bla bla. Mm-hmm. Og så sitter jeg og skal bare høre på alt det der. Mm-hmm. Og så tenker jeg bare, ja, jeg er i hvert fall her, jeg har stilt opp, jeg ser ikke noe vits i at jeg skal høre på alt det der. Jeg synes det er veldig kjedelig, uinteressant. Ja. Sånn. At du kom ikke inn med din historie eller dine ting den gangen? Nei, jeg ble egentlig publikum, liksom. Ja, og så sitter hun, og så ser hun på meg, og så sier jeg liksom sånn, du virker som du bare er liksom på trass her i dag. Mm-hmm, ja. For du har, og jeg var litt sånn, jeg hadde lyst til å ha på ytterjakka-følelsen da. Mm-hmm. Og det... Skjønte hun, og så kommenterer hun det foran alle andre. Men altså, var det en av terapeutene som sa det? Ja. At virker som at du er her litt på trass? Ja, eller ikke på trass, men hun hadde det. Jeg føler at det var det hun sa. Ja, ok. Jeg brukte kanskje litt andre ord, men du tenkte at det var det hun sa. Det var det hun mente, liksom. At du var her på trass, ja. Hun spør liksom, går det bra med deg nå? Liksom spør sånn da, men jeg skjønner at hun sier, jeg ser at du er her på trass. Det skjønte jeg at hun mente, da. Ok. Mm. Jeg skjønte ikke umiddelbart at det var det hun mente ved å si det, at liksom, når hun... Men... Nei, men jeg så det på henne, liksom. Mm. På blikk og alt. Jeg bare kjente det, liksom. At hun mente det. Mm-hmm. Og da blir jeg litt sånn... Det er ikke sånn at jeg blir mindre der på trass, da, for å si det sånn. Nei, det kan jeg skjønne. For da synes jeg det liksom... Ja. At jeg skal få noe sånn... Bemerkninger, liksom. Ja. Men sånn mellom oss. Dette med
at du bare så det på henne. Ja. Og skjønte med en gang hva hun egentlig mente. Ja. Altså, dette har vi vært innom en del ganger tidligere. Mm. Altså, at når du får den opplevelsen, så er det noe med å noe med å koble inn altså, er det noe tolker jeg noe litt i verste mening? Er det muligheter for å forstå dette på en litt annen måte? Er det, ja, jeg vet det. Sånn, hvis når du sitter her sammen med meg da, og tenker på liksom det som skjedde der, er du liksom, er du helt sikker på at hun var litt, altså det som om hun var litt ute etter deg, eller altså sånn, ja. Ja, altså, det er i hvert fall det som umiddelbart skjer med meg da, når noen har akkurat den holdningen til meg som hun hadde, akkurat når hun spurte, sitter du godt, får du med deg det hun sier, aktige tanker, så får jeg, i måten hun sa det på, så var akkurat som hadde det litt sånn i seg da, når hun så på meg at, ja, er du her egentlig på trass, eller? Altså, hun hadde det litt i blikket sitt. Og ja, kanskje det er mulig at jeg, at kanskje hun egentlig ikke hadde det, liksom. Men for meg så, jeg følte meg kanskje bare... Ja. Ja, nei, fordi... fordi det kan jo muligens komme inn her det at du jo hadde vært borte to ganger. Ja. Fra gruppa, og... jeg synes ikke det er gøy hvis hun skal ta opp det foran hele gruppa. Ja, her kom hun som ikke har vært der på to ganger, og nå skal vi høre alt om henne. Men... nei, for da føler jeg at da skal jeg liksom stilles til veggs foran alle de andre. Ja, så ble ikke dette en tema da, det at du hadde vært... nei, jeg var litt... ja. Jeg var kanskje litt avvisende i forhold til å si så mye. Og det var da det blikket kom, ikke sant? Den der... Ja. Og da tenkte jeg, da skal jeg i hvert fall være på trass. Fordi... du har jo allerede bestemt deg for at det er det som, at jeg liksom, det er feil da. At jeg liksom... Ja. Ja. Så på en eller annen måte så ble det til at altså, du og de andre i gruppa, dere unngikk litt dette temaet om at du hadde vært borte to ganger. Eller det, er det slik å forstå? Ja, kanskje det er jeg som unngikk det da. Ja, det kom noen forslag fra noen om man skulle snakke om det, og var det slik? Ja. Og så sa du et eller annet om at nei, jeg bare... det, sa, nei dette liksom, er det sånn å forstå? Ja. Jeg bare skjønner ikke hvorfor jeg skal si det foran alle andre. Det, jeg synes ikke det er noe... Nei, altså si det jeg tenker på da, at du måtte... at du måtte komme med liksom hele storyen. Storyen, ja, liksom. Ja. Foran en hel gjeng med folk som... nei, jeg synes ikke det er noe gøy alltid. Nei. Nei, det er ikke noe... nei, det er... jeg hadde ikke lyst da, nei. Fordi... nei. Hvilke andre følelser er det som ligger i det, tror jeg? Nei, jeg er redd for at de bare skal synes jeg er... at jeg er helt feil, da. Og så at de ser på meg som verre enn dem selv, eller... de har liksom sine greier, de liksom. Ja, så du er redd for hva de vil tenke omkring deg? Det, ja, for jeg synes ikke jeg... Hvordan er det med dine egne følelser? Sånn, hvis du skulle... Nei, for det første så tenker jeg at jeg synes ikke at jeg har behov for å høre på hva de har å si. Og for det andre så har jeg ikke noe behov for å fortelle dem hva jeg har å si. For det tredje så synes jeg det er skikkelig kjedelig å sitte og høre igjen og igjen på dems greier. Men når jeg spør om dine følelser, da tenker jeg liksom også på, er det,
kommer det inn i bildet her at at det ting er du skammer deg over eller ja for eksempel eller noe du har skyldfølelse for eller noe som går på din egen selvrespekt og noe feil igjen, ikke sant? Og nå skal vi fortelle om enda noe som ikke gærent i Elises liv liksom. Mhm. Hør. Mhm. Det gir ikke meg så god følelse og jeg hadde liksom nok av dårlige følelser egentlig. Mhm. Og da føler jeg som at alle liksom skal høre på det og mene noe om det og sånt. Og da får jeg litt sånn, jeg blir liksom mistenksom i forhold til hva de egentlig tenker da. Mhm. Og så, ja. Det, så blir jeg lei meg liksom, men jeg føler meg ikke noe vel i det. Og, nei. Men det som vi sitter og snakker om nå, at det knytter seg veldig mange følelser til denne, alt det som skjedde. Da, for noen uker siden. De sitter jo i meg fortsatt, liksom. Ja, og som gjør at det er vanskelig for deg å snakke om det. Mm. Kunne det ha vært sagt i gruppa? Ja, jeg sa jo egentlig litt det, da. Mm, ok. Så det var egentlig nesten bare det jeg sa, men jeg sa i hvert fall det, at jeg hadde litt vanskelighet for å skulle si noe akkurat nå. Mm-hmm. Ja. Var det noen som sa noe til det? Ja, de spurte liksom, hvorfor synes du det er vanskelig, og, ikke sant? Mm-hmm. Men jeg bare, Hva? Ja, da får jeg sånn, jeg kan liksom bare ta livet mitt følelsen, for jeg har ikke lyst til å si det. Jeg har ikke lyst til å snakke om det. Det blir veldig voldsomme følelser, og da tenker jeg at jeg bare holder helt kjeft. Ok. For jeg er ikke klar, eller jeg vil ikke nå. Ok, skjønner. Så det liksom så det alarm, bedre for alle andre også. Alarm inni deg. Så det var, men det var anspent av det liksom. Ja. Men det var faktisk noen som sa på en litt vennlig måte da, hvis jeg skal si det sånn, at som oppfordret deg litt, som jeg skjønner, Lisa, at dette her. Men det var nesten slik at denne litt sånn vennlige invitasjonen fikk det til å knytte seg ekstra. Selve invitasjonen er jo, nå skal du på en måte stå her og fortelle alle andre hvor jævlig du er. Liksom følelsen. Ja, Hun sier det på en fin måte, men det man skal gjøre er jo, det er ikke noe, jeg har ikke lyst til å fortelle om alt som skjedde til alle de som sitter her. Mm-hmm. Og de har liksom sine greier, og synes liksom de, og jeg synes de egentlig er verre enn meg da, men akkurat nå så var kanskje jeg verre enn de liksom. Mm-hmm. Og da hadde jeg ikke så veldig lyst til å bare pøse på med, skyte meg selv foran de liksom. Ja, så da ble det liksom helt blokkert, og så ja, det ble så liksom, kom dere ikke videre. Det, hvordan hadde du det da du gikk fra gruppa? Da. Nei, jeg følte vel at jeg liksom gikk derfra med en like dårlig følelse som forrige gang nesten viser hverandre. Ok. Fordi da fikk jeg sånn, jeg fikk en følelse av at jeg liksom. Så du, good news i og for seg, var altså at du gikk på mine vegne, så å si. Ja. Ja. Men the bad news her, det er det at det ga deg ingenting, slik at du fikk ikke noe mer lyst til å komme tilbake ut fra deg selv. Nei, men særlig akkurat da, fordi jeg skammer meg, liksom. Mhm. Mhm. Ja. Ja.
det kan jeg skjønne. Så det hadde vært litt andre historier å fortelle, liksom, så det var greier. Ja. Det å skamme seg, det en jævlig kjip følelse. Ja. Det ikke noe særlig. Når man skammer seg, så det lett å tro samtidig at andre forakter en. Ja. Det er lett. Og det hadde ikke, det trengte det, ikke jeg, liksom. Nei. Det at de skulle sitte der og få meg til å skamme meg over at, liksom, da vet de det da. Det er bedre å bare ikke, det er ingen som vet at du, hva du skammer deg over hvis du ikke sier det, liksom. Mm. Når du sier det, så forteller du liksom om ting du vet kanskje selv ikke var bra, da. Mm. Ja. Så er det jeg som har gjort det, liksom. Mm. Det, sånn at, jeg skjønner det. Da blir det jo lettere med en person da, som er deg, som kjenner meg og har kjent meg et halvt år, liksom. Mm. Og som jeg liksom, da er det liksom vi som snakker. Mm. Og da får jeg fortalt ting på min måte, uten at jeg føler liksom at det er 100 andre som skal mene noe, liksom. Mm. Og da kommer ikke så fort den der tanken om at, at jeg forakter deg. Nei. Nei. Er det fordi at vi sitter her og som gjør at du ser, altså du ser meg og vi, ja. Er det det som gjør at ikke den tanken her dukker opp så sterkt at jeg forakter deg? Ja, eller? Du er liksom en person da, i stedet for ti. Mm-hmm. Og så er du en person som jeg har på en måte litt sånn forhold til at her kan jeg si hva jeg vil. Mm-hmm. Og du liksom er der fortsatt, liksom. Mm-hmm. Men jeg har følelsen av at de andre gruppa, de kan ha liksom, de kan godt vise meg litt sånn hva de syns om meg noen ganger. Mm-hmm. Sånn, i kroppen og hva de sier og liksom sånn i gangen eller etterpå eller, ikke sant? Hvor ja da, ja da. Det er mye mer upredikerbart, altså hva er det som... Hvordan reagerer de på det de har hørt det nå, ja liksom? Da, ja da, 10 personer, de kan reagere høyst forskjellig. Ja, og da er det i hvert fall noen av de som tenker masse slemt om meg da, eller ja, det er mulig. Som syns jeg er et eller annet dårlig. Ja, vi skal ikke se bort ifra det, at det er mulig. Og jeg syns det er vanskelig men, å se bort ifra det hele ja, tatt. Nei, ja, men vil det også kunne være noen der som liker deg, som setter pris på deg, og som tenker at uff, Lise, det var dumt at, liksom det, at ting skjedde på en sånn måte. At det gikk utover deg selv, og som da, og som, men som er til stede for deg, og som ønsker å være sammen. Altså, er det noen i gruppa som du tenker kan være slik? Ja, det er kanskje en av de, faktisk. Men derfor så vil jeg liksom ikke ødelegge at, for den tror liksom så godt om meg, da. Kanskje. Mm-hmm, okay. Det vet jo ikke jeg, men jeg tenker, tenk hvis kanskje hun synes jeg er en ordentlig person, da. Men hvis jeg forteller den historien, så synes hun ikke det lenger. Ok, skjønner. Altså, at hvis du kommer med the true story about your life, på en måte, så det vil bli too much. Ja, kanskje så det. Så det er muligheten, ja. For jeg er ikke sånn som jeg var liksom hele tiden. Det er ikke sånn at jeg kaster mobiltelefonen på alle, liksom. Mm. Eller det er det, de jeg har liksom gjort sånne ting med, er jo faktisk de jeg har vært kjæreste med. Mm. Faktisk. Mm. Det er liksom ikke hvem som helst. Det er jo liksom... Ja, det er jo... Så jeg vil ikke liksom at hun... Kanskje hun er redd for meg da, etterpå, eller... For eksempel, det, ja. Men alle de tingene som du sitter og snakker med meg om nå, og som gir veldig mening, altså som for slike bekymringer kan man ha, det kan være helt naturlig, og... Men det er noe av poenget med gruppeterapi, at dette er også mulig å snakke med andre om. Det
det virker for deg som om det er ganske skummelt. Snakke om andre, altså om hvilke tanker man har, hvilke fantasier man har, hva man frykter, hva man føler. Jeg kan si mye, liksom. Men hvis jeg forteller liksom, alt det som jeg blir spurt om i terapien, da, da synes ikke jeg det er gøy, for da blir jeg redd for å bli avvist. Mm-hmm. At jeg liksom, da mister jeg den relasjonen, da. Mm-hmm. Hvis jeg forteller om sånne ting, liksom. Mm-hmm. Så jeg pleier å fortelle om det som bare virker bra, da. Ja. Så du, ja. Men jeg blir veldig sliten av det. Jeg føler meg liksom så anspent, liksom. Ja, at du, ja. Hva gjør vi nå, Trond? Vi har et problem her, altså når det gjelder den gruppeterapien. Altså den gruppeterapien, den er jo ikke til for å skulle skade deg. Det er ikke derfor den, eller for å plage deg, eller det er ikke derfor vi har den. Det og samtidig... Da er det jo veldig rart at den gjør det. Jeg er sikker på at det er ikke sikkert de andre synes det er så veldig gøy å gå der heller. Nei, det... Men jeg kjenner at jeg, den plager meg, den gruppa der. Ja, ja, innimellom. Så, egentlig så kanskje den gjør at jeg er lei meg nå, faktisk. Ja, det vil jeg også tro at den kan bidra til det. Mm. Det er det fordi at det blir litt sånn nederlagsopplevelse, eller hva er det som gjør at det... Det kan bidra til at du er veldig lei deg nå. Nei, jeg kan mestre det, liksom. Men jeg bare akkurat den historien der synes ikke jeg er noe gøy å fortelle om. Mm. Fordi det var noe som liksom, jeg var ganske høyt oppe, da. Mm. Eller sånn, hun ene fikk jo høre om han som jeg hadde møtt og sånt. Jaha, ok. Ja. Og, altså på kjøkkenet da, altså ja. Sånn, du snakket, jeg bare nevnte det, nevnte for hun forbi, så det liksom litt på meg. Forbifarten da, at liksom yes, ja. Nå... Mm-hmm. Og da synes jeg det var sånn ekstra kjipt å fortelle hva jeg faktisk gjorde mot han, liksom. Mm-hmm. Og prøve å forklare at, ja, men det var liksom... Nei, jeg bare... Jeg hadde ikke lyst til at hun skulle vite akkurat hvordan det... Mm. Det er lettere å bare si, nei, det ble slutt, for det var ikke... Mm. Nei, det var liksom ikke noe... Mm. Det var ikke så riktig, eller... Mm, skjønner, at det kan være, det kan være lettere. Og det er jo ofte det man gjør i det ordinære livet. Ja. Så det er jo det som er spesielt med gruppe og gruppeterapi, da. Mm. At man... At der skal man gå litt dypere inn i ting og forsøke å være mest mulig ærlig og åpen når det gjelder... Ja, og det vet jeg. Ja, jeg skjønner jo det. Og det, men det. Men jeg har ikke lyst til det med akkurat det. Nei, det er tricky, det er vanskelig. Som, så, hva... Hvordan kan vi nå gripe an dette her med sånn at... Det må man liksom fortelle alt, liksom, i den gruppa. Nei, du må ikke fortelle alt. Det, men hvordan... Det skal liksom være så ærlig. Men jeg akkurat sånne historier, hvor jeg skjemmes veldig over det som jeg har gjort. Jeg har skikkelig problemer med meg selv i forhold til det. Mm. Det er liksom... Jeg vil heller liksom... slenge meg veggen enn å gå inn i gruppa og fortelle det, liksom. Mm, ja. Så... Da blir det sånn... Det var veldig fristende å ikke gå. Ja. Veldig bra, veldig bra at du gikk, selv om det ikke ble noen sånn høydare, for å si det sånn. Altså, snarere at du gikk derfra med litt sånn, uff, hva har jeg vært med på? Men hvordan kan vi... snu dette her da, på en måte som gjør at at du får noe ut av det for din egen del. Altså, som sagt, altså, jeg synes det er ok at du gikk for min del. Men du kan fortsette å gå der og gå i terapi for min del. Hva man tror for din egen del, hvordan kan dette her bli noe all right for deg? Og,
I begynnelsen synes jeg det var helt ok å gå i den gruppa. Ok, det... så da var det litt annerledes. Ja. Men etter hvert nå så føler jeg liksom at det stagnerer litt da. Fordi at vi hører egentlig på de samme menneskenes historier som blir... Det er veldig mye som blir gjentatt, og det er det samme greiene liksom. Og jeg føler at det liksom ikke... Det begynner å bli ganske kjedelig da. Og når jeg da i tillegg opplever ting som jeg ikke synes er kult å fortelle om, og skal liksom si det til alle de, så synes jeg det blir kjedelig. Og jeg synes det blir vanskelig, og det gjør at jeg plutselig går hjem og har det enda verre. Ja. Og det ødelegger for alt annet også, ikke sant? Hvis jeg går med sånn veldig... Når jeg går inn i den der hvor jeg blir skikkelig deprimert, liksom, så gjør det at jeg bare har ikke lyst til å stå opp om morgenen, liksom. Og det er faktisk ikke så ille er det for meg å gå i den gruppa. Akkurat forrige gang i hvert fall. Og før det så har det vært sånn meningsløst følelsen at jeg bruker tid på noe som ikke er noe vits å bruke tid på. Men nå ble det faktisk veldig vondt å være der. Ja. Det, og det, det er leit å høre at jeg hadde kommet dit. Samtidig så er det også noe som vi må forsøke å skjønne og forstå, da. Det altså at du har... Altså det minner meg litt om dette som skjedde med kjæresten din, men som var veldig komprimert i tid. Ja. Altså det var, til å begynne med, så var det liksom veldig sånn begeistering og flott, yes, altså sånn, og, ja. Og så skjedde det et eller annet, og så var du helt der nede. Det, sånn. Og i gruppeterapien da, også noe om at til å begynne med, så virker det som om det var at du, at det ga deg noe, liksom at det var mulig. Yes, det var kult, og kult, det var og, liksom, ja. Fint å se at det er flere som har ja. Ting som de ja. Må deale med da. Ja, og så skjer det et eller annet, og så blir det dårlig. Det blir også noe som du da aller helst ønsker å trekke deg fra. Det som sånn at sånn at du tenker det nå føler jeg at du kanskje prøver liksom å skylde på meg. Nei, jeg prøver ikke å skylde på deg. Det gjør jeg ikke. Det er, men det er gruppa. Det er ikke jeg, altså den gruppa. Det er liksom selve gruppa som for meg er meningsløs. Og det har ikke noe egentlig med meg å gjøre, annet enn at den ja, gruppen... Jo, dette har noe med deg å gjøre. Det er, men det er ikke det at det er skyld av jeg de. Jeg gjør ikke noe feil. Nei. Jeg går i gruppa, men det fungerer ikke for meg. Ja, det er noe... Det er, her er det liksom et samspill, da. Det er hva som skjer mellom deg og gruppa. Det er, så... Nei, så det som jeg sitter og tenker litt på, det er det et lite mønster her i retning av, jeg tenker også på alle disse jobbene du har hatt, som av og til har vært sånn at, til å begynne med, du starter opp optimistisk, liksom nye folk og greier, liksom, og det svinger. Og så, etter en tid, liksom, så blir det mer og mer liksom sånn trasig, og så til slutt så blir det helt pyton, og så slutter du. Ja, det er story of my life, det der. Det er story of your life, ja. Så av den grunn så tenker jeg at det kan være at det kan være nyttig for oss å si at liksom altså at det er et eller annet som gjentar seg her, og hva er det man tror? Og for å sette det litt på spissen da, så er det du gjentar et eller annet. Og hva man tror er det du gjentar? Nei, alt det gjør jeg meg feil, ja. Jeg tenkte på det øyeblikket jeg sa det. Tenkte jeg det at nå vil du tenke sånn at jeg gir deg skylda. Ja, men er det veldig rart at jeg tenker det egentlig? For det er liksom sånn... Alt som går til helvete med deg, det er din skyld. Nei, det er ikke det jeg sier. Det er fordi du... Det er liksom typisk deg, liksom.
Nei, det er ikke, det er ikke det jeg sier. Det er, men det er mulig at jeg uttrykker meg også litt klønete. Hvordan skal jeg si dette tydeligere da? Altså, har jeg noen bilder man tror? Altså, det er med, ja, fordi du tenker er at jeg går inn i en situasjon og har det bra. Mm. Og så gjør jeg noe som gjør at alt går til helvete. Og det gjentar seg alltid. Det er det du sier. Nei. Ja. Nei, og da tenker jeg, ja, vi må bare ta bort hun da. Rett og slett. Ja, nei. Nei, det er ikke det, det er ikke det jeg sier, men jeg sier at du går inn i forhold, i situasjoner, og gjør et eller annet, og så kommer du inn en måte å være sammen med andre på. Ja. Men så er det med noe av det du gjør, og som andre gjør i forhold, ja, i forhold til deg, ja, og som gjør at etter en tid så kommer dere ut i et eller annet spor som liksom, som gjør at det blir ille å være der. Mm. Det, så det, nei, det er ikke bare deg, det er noe med, det er noe med, det er noe med de andre også. I høyeste grad, mm, hvis det er noe med de andre. Så, sånn at, jeg føler liksom jeg blir sittende noen ganger og bare, ja, det liksom skal alt skje med meg. Er liksom hele verden gjør alt for at det ikke skal gå bra med meg, liksom. Mm-hmm. Ja, det er ikke bare at jeg kommer inn og gjør en feil og så forsvinner alt. Det er liksom på en eller annen måte alt rundt meg bare gjør så, det skjer så mye rundt meg da, mm-hmm, at jeg til slutt blir hun som må gjøre noe, mm, eller så det topper seg da. Mm. Ja, nemlig. Og, så det, og det jeg tenker på, hva i all verden er det som gjør at du kommer dit? Det er fordi at slik var det ikke til å begynne med. Det, altså, så det, det skjer et eller annet som gjør at du havner, at du havner der. Det, og, det er litt sånn av og til da, at det plutselig bare, nei, nå gjør jeg det i stedet for. Ja, du tenker nå at du blir litt impulsiv, er det der, eller? Ja, det er liksom på en måte, nå har jeg gjort dette, det er liksom, føler meg liksom ferdig med den jobben. Eller mm-hmm, føler meg liksom, at jeg har fått en ny idé, eller det er noe annet jeg kan gjøre da. Mm-hmm. Som, nei, jeg vet ikke. Mm-hmm. Jo, men det er noe med, det er altså gjenside ved det, kanskje, men det som skjer nå her i gruppa er vel det at du tenker, sånn som jeg forstår deg da, det er at du tenker at hvis du skulle ha vært ærlig og oppriktig liksom, og fortalt noe om hva du nå har vært igjennom, så får du en forestilling om at de vil ta avstand fra deg. For å gjøre, ja, det, for å gjøre det veldig enkelt. Det, ja, ja, det er vel egentlig sånn. Ja, de vil ikke, de vil ikke akseptere deg og si at, ja, men Lise, liksom, hør nå her, det er, eller de vil si at Lise, alle kan gå på trynet, Lise, det er, ja, det er, ja, du, liksom, likevel, vi synes du er ok. Det, ja, det skal vel litt til å tenke sånn når man forteller sånne historier, liksom. Ja, ja og nei, det kommer litt an på hva slags, hva du er vant til, altså hva slags erfaringer du har hatt. Ja, de har jo hatt sine erfaringer, de, og kunne sikkert forstått at jeg kunne gjøre de tingene jeg gjør, liksom. Men, Og jeg tenker at du har hatt dine erfaringer med at du har gjort en del ting. Altså, du har jo vært en litt sånn temperamentsfull, litt uvøren jente. Og som impulsiv, og du har sikkert gjort mange ting i oppveksten, så jeg tenker at har det blitt et mønster mellom deg og foreldrene dine, at de som, herregud, håper, altså sånn, eller at du har fått, altså at det har vært mer kjefting og smelling, og at moren din er jo også
litt sånn opp og ned. Og ja, du har jo fortalt tidligere historier hvor når du har vært ulykkelig, at din mor har begynt å hyle og skrike slik at i stedet for at du fikk trøst, så har du måttet trøste henne. Ja, jeg har vært liksom mammaen til mammaen min, jeg. Ja. Ganske mange ganger. Ja. Så jeg tenker, er det ikke noe av dette som ligger litt i kulissene her, liksom litt i bakhodet hos deg? Det slo meg med noe av det du fortalte fra gruppa, hvor du fortalte en som var litt nysgjerrig på hvordan du hadde hatt det. Ja. Og jeg tenkte at, og jeg tolka vedkommende helt annerledes enn det du gjorde, for jeg tenkte som så at var det der en i utgangspunktet litt vennlig sjel som lurte på hvordan du hadde hatt det i det siste, det var jo 3 uker siden du hadde vært der, og at det faktisk, at du da var på så vakt at du faktisk var litt vanskelig for deg å ta imot det at noen var sånn genuint vennlig interessert i å høre din story, selv om denne storyen da innebar at du hadde gjort en del dumme ting. Ja. Nei, det kan være at jeg tenkte litt sånn at ja, dere bare er egentlig interessert i å høre hva jeg skal fortelle, liksom. Men nei, det var, jeg tenkte ikke at det liksom var et angrep liksom fra noen. Jeg føler ikke at noen av de gruppene egentlig tenker så fælt om meg, men jeg bare føler at det er av og til jeg bare tror det allikevel, da. Og blir redd for det, og så blir jeg redd for å føle meg dårligere, liksom, eller av at de reagerer på meg, eller Vi nærmer oss slutten. Du skal jo i gruppa igjen nå på torsdag. Du går kanskje fortsatt fordi at jeg vil det. Det kan virke sånn. Ja, jeg kan prøve å være litt mer åpen. Det blir jo litt lettere hvis det går bra den uka som kommer, ja, da, liksom. Ja. Det ikke er så veldig mye å fortelle, da. Ja. Nå er det jo slik i disse gruppene at det går litt på omgang, sant? Så jeg vil tippe at nå er det litt, sånn, litt din tur også. Ja, jeg vet det. Ja, det er en litt sånn forventning om sånn at det kunne jo ha vært et tema for deg, rett og slett dette med at du tidligere syntes det var ok å være der, og at nå syntes du det er mer problematisk, og at det er ting som du kvier deg for å ta opp deg. Ja, det er fordi jeg ser de samme igjen, og jeg ser de begynner reagere. Ja, det går an å snakke om det at du kvier deg for å ta ting som er veldig privat, veldig, veldig personlig. Ja, fordi det kan vi ta at, her, liksom. Ja, fordi at du er nok ikke alene om det. Jeg vil nok tippe at det er noen som kan kjenne igjen dette her, og det er trikker dette her i gruppeterapi, dette med å liksom stole på andre, og han har opplevelsen av at det er ok selv når man tar opp sider ved seg selv, som man skammer seg ganske mye, mye om. Men selve det temaet, det er mulig å snakke om det. Om det jeg tror, at det er kanskje det er det som er det aktuelle temaet for deg, det er det som er ditt reelle og ja, det kan vi godt snakke om. Ja. At jeg syns det er vanskelig å snakke om det. Ja. Og da uten å måtte fortelle liksom akkurat hva det handler om. For eksempel. Ja. Ja. Hvis det er greit, så så er det greit. Ja. For bare jeg være med på det, liksom. Og da gjør du det litt for min skyld, da, og litt for din egen skyld. Ja, det kan godt være det blir lettere neste gang igjen, da. Hvis jeg bare har liksom sagt noe nå, siden jeg var så vanskelig, liksom, sist. Ok. Jeg synes ikke at du var vanskelig sist. Nei.
Det er godt at det er en ja. Som ikke syns det, da. Ja. Mm. Det ok. Skal vi gi oss her? Ja.